Da hadde jeg en fart, da hadde vi et samarbeid. Da hadde jeg noen glassbarer til overs, noen treperler, noen glassperler, noen horn og så videre, og så oppstod de arbeidene. Men det som er morsomt er at de også stemmer med tankegangen rundt den store gudinnen. For i tankegangen rundt den store gudinnen var det også et mannsbilde. Og det mannsbildet er hornet og håret. Så de kan minne om mannskreftene rundt den store gudinnen i neolittisk tid. Det å sirkle inn noe som man ikke vet hvor er. Man vet det er der. Vi vet at vi har en fortid, og vi vet at vi ikke vet om den. Og det å dvele ved spørsmålet rundt den var, å lage sirkler, reder, at det er noe i midten som vi ikke ordentlig får øye på. Den kvinnelige kraft som sto i sentrum, den sto ikke over, den sto i sentrum. Jeg er sterk fordi jeg kan gi liv. Var det sentrale, ikke det som senere har kommet til. Jeg er sterk for jeg kan ta liv. Den umulige oppgaven finner vi i mange varianter, og den deler seg i to. Den deler seg i det mannlige og det kvinnelige element. Det mannlige element er å klatre oppover det umulige glassfjellet. Det kvinnelige umulige element, den kvinnelige umulige oppgave, er å sortere den umulige haugen.